Velkommen til Fotopodden, din podcast om alt som har med fotografi, videografi og kamerautstyr å gjøre. Hva stegene man må gå igjennom for å gjennomføre en film? Hvordan kommer man på ideer? Hvordan pitcher man? Hva burde vært manusinnholdet? Hvordan finner man penger? Hva slags crew trenger man for å faktisk filme det man har skrevet, og hvordan finner man et publikum? Alt dette skal vi snakke om i dagens episode, og vi oppfordrer lytterne våre til å dele sine prosesser med hverandre ved å kommentere på YouTube-videoen i denne episoden. Og med oss for å snakke om dette temaet har vi med oss Marius Myhrvell. Velkommen. Tusen takk. Ta gjerne og fortell litt om deg selv. Du en regissør. Ja, regissør og manusforfatter som til daglig frilanser og skriver og jobber med egne prosjekter, og så gjør jeg reklame når anledningen byr seg, og for å få salt i maten, holdt jeg på å si, eller hva man sier. Utdannet fra Nordland kunst- og filmfagskole, og så har jeg fra i 2015 eller 2016, og glemmer jeg det, men fra da så har jeg jobbet veldig mye med mine egne prosjekter, men også da fordypet meg i skuespillerinstruksjon, som jeg også da holder workshopper i hvert år da. Kult. Og du prøver liksom å lage en kortfilm en gang i året? Ja, fra jeg var, jeg husker ikke om det var når jeg var 16 at jeg liksom fikk det målet, eller om det var 20, men det var i hvert fall etter et sånt folkehøyskoleår på Danvik folkehøyskole, som jeg bare tenkte, jeg må lage en film i året, fordi veien inn er jo ofte det at du er assistent eller praktikant eller noen sånne ting, men frykten min var alltid at jeg skulle bli husket som kaffebæreren, ikke sant? Eller husket som assistenten. Ja. Og da tenkte jeg at jeg må alltid kunne liksom si at jeg har laget en ny kortfilm, og da blir det en i året minimum som du skal ha laget selv. Siden det er litt sånn i bransjen, folk spør jo hele tiden hva jobber du på, hva jobber du på? Ja. Og da kan du genuint si det at liksom du jobber på en kortfilm. Ja, ikke sant? Og det er noe med det at ja, enn hvordan det går med den filmen, da, ja. så er du husket faktisk som en regissør, ikke for å sitere Pirates of the Caribbean, men du er den verste piraten jeg har hørt om, sier han, but you have heard of me. Det er kanskje en sånn tanke jeg har hatt, at liksom, du skal i hvert fall vite at ja, Marius, han regisserer og skriver egne filmer. Mm. Og da bare tørre å stå i det, at det du lager ikke nødvendigvis på det tidspunktet blir det beste, da. Ja. At du har i hvert fall gjort det. Du har i hvert fall gjort det og lært mye av det. Da er jo du en veldig riktig person, siden du er veldig produktiv, og snakke om det vi skal snakke om i dag. Det var en forespørsel fra en av lytterne våre som ville høre litt om dette temaet. Ja. Vi skal fokusere inn da på kortfilmer, siden det er det du lager mest. Og vi kan egentlig bare begynne på starten. Når du har... Jeg vet at alle kreative mennesker sitter og drodler på ideer hele tiden, men når er det du på en måte føler at en idé er verdt å begynne å skrive på? Ja, ikke sant? Nei, jeg tror at de fleste får liksom ideer hele tiden, men når er det du får en historie? Og jeg synes folk snakker veldig om at du må skrive om det du er passionate about, eller liksom lidenskapelig, da. Men og for meg så tror jeg lidenskap ofte er forveksles med sinne, så når jeg merker at jeg er sint nok over et eller annet, om det er noe som provoserer meg, noe jeg tenker mye på, da, som jeg føler er underkommunisert, eller som vi ikke ser så mye om. Så det er noe faktisk kanskje da holder deg litt våken om netten, altså, det må jo være såpass, fordi ja, vi vet alle som har prøvd å lage en film, hvor mye det koster deg å få det på beina. Mm. Det er en liten kniv inn i armen, og liksom skjære av et kjøttstykke hver gang. Da. Mm. Så skal du liksom, du må være sint nok, emosjonell nok, du må være berørt nok, naiv nok til å tro at du skal kunne gjøre det. Så ja, hvis du ligger våken og tenker på det, da tror jeg du er inne på det. Ja, og da når en idé da liksom trigger deg på den måten, fordi den må jo virkelig det, og så må du merke at man må jo også være flink til å kommunisere den ut til folk, så den kan ikke alltid være for avansert heller. Nei. Så du må på en måte, den der pitchen på 25 ord eller mindre, ja, ikke sant? Greia er veldig ekte. Ja, jeg skrev, det var forleden en som spurte meg om liksom, mitt tips til sånne korte pitcher, da, eller sånne tresetningshistorier og sånne ting.
Og det, i startfasen så er det alltid dritvanskelig, fordi det er veldig lett å ta en ferdig film og liksom finne de tre setningene. Men når du er i startfasen og du leter, så kan det være utrolig vanskelig, og derfor er det også viktig å omringe seg med andre kreative folk som kan la deg eksistere i en slags uperfekthet, eller en flytenhet som på en måte også liksom ikke legger det der nei-taket eller skepsisen. Hvis det kommer for tidlig inn i prosessen, så føler jeg at ting fort dør. Da. Og det er derfor jeg også etter hvert da, har lært å holde meg litt unna skrivegrupper før jeg egentlig har hvert fall et ferdig utkast. Ja. Fordi det å være i et åpent rom med et prosjekt som du fortsatt søker i, så er det litt sånn at med en gang du begynner å legge lokk på ting, så dør det. Det visner, det trenger sollys og regn, og det trenger tårer, blod og det. Altså, så, men den korte pitchen min, det er ikke noe jeg liksom selv bruker tidlig i fasen, for jeg prøver å holde åpen ganske lenge. Men jeg tenker ofte liksom sånn, å prøve å forankre ting inn i karakteren, og alltid fortelle historiene fra karakterens. Hvorfor er denne dagen eller denne situasjonen du skal fortelle om viktig i relasjon til karakteren? Så jeg pleier da å se på for eksempel, hvem er karakteren? En kort setning om det. Og så hva er liksom såret som skaper behovet? Og hvordan prøver den da å oppnå dette behovet? Hvilken hindring møter den? Og til slutt, hva blir konklusjonen? Og så kan du også eventuelt legge til der da, hva måtte endres i karakteren da? Så gjerne, hvordan overkommer den såret på en eller annen måte da? Kan være en grei måte å tenke på det. Mm. Så har du en, når du har på en måte en idé som du er villig til å liksom begynne ned og sitte og skrive manus på, har du en person du går til som kan være veldig ærlig med deg? Mm. Fordi det har alltid, jeg har en kompis som jeg går til med ideene, og han spiller på en måte sånn, jeg sier til han, og han er enig med deg at liksom sånn, han er da på en måte djevelens advokat, da, kaller vi det, hvor han er veldig, da er han skeptisk og kritisk og stiller spørsmål og sier ting som han ikke skjønner. Han er ikke snill på det. Mm. Han er veldig ærlig på å si sånn, jeg skjønner ikke motivasjonen til karakteren, jeg skjønner ikke hvorfor han gjør dette her, eller sånne ting. Da. Mm. Så har du på en måte en fast person som du går til, eller er det sånn at du da går til en gruppe, eller går ut på gata på folk, til folk og pitcher? Det som er at jeg tror alle som kjenner meg, eller er venn med meg, dessverre vet om min leie tendens til å bare ha ett spor, og det er film, da, og hva enn jeg skriver på nå. Så jeg er nok litt sånn kjent for at jeg, uansett om vi er i familieselskap eller om jeg er på en fest, så snakker jeg om de der deprimerende kortfilmene mine, eller prosjektene, eller temaene. Da. Men aller mest er det jo kona mi, Silje, som dessverre får høre alt. Og hun har blitt veldig dyktig på nettopp det å høre disse vage, provoserende situasjonene eller setningene jeg sier, og så klarer hun å skjønne at ok, Marius leter, så hun klarer liksom å skjønne om hun skal om det er på tide å presse meg nå, sånn som kompisen din er dønn ærlig og sier dette funker ikke, eller om hun skal bare la meg svømme og bade i hva enn tema er da. Ja. Og det er ganske uvurderlig, og så har jeg også da kollegaer, da, produsenter og klippere som jeg jobber ofte med. Og jeg liker det at de har jobbet med meg før, og at de kjenner meg, fordi da tillater de meg å tørre å gå ut på planken da, og risikere, og si noe som, eller skrive noe som er helt feil, eller er gærent, eller kan misforstås, eller å gi deg den tillatelsen. Så å ha liksom sånn, det liker jeg å gjøre, jeg har disse menneskene som kjenner meg, som har jobbet med meg, som får høre ting, og så liker jeg også å krydre det med å, gjerne når jeg kommer litt lenger, si at jeg har et synopsis eller en storyline, da liker jeg liksom å gå til helt fremmed, og så sier jeg hele historien, og så bare ser jeg på dem, hvordan de reagerer, hvilke spørsmål stiller de seg, fordi da får du på en måte publikumsreaksjon da, på det du driver med der og da. Så, men samtidig så kan du ikke fortelle alle alt, ikke sant? Men så det er litt sånn jeg liker å gjøre det da, at det, til de nærmeste
Særlig i startfasen når du bader i temaet ditt, og så når det konkretiserer seg, så tar du det til, sånn som du sa, djevelens advokat, ja. Og liksom få høre og prøve å... Jeg har også blitt litt bedre selv da, på å skjønne når jeg trenger å bare få bade, mm. og for, snakke om et eller annet som jeg er passionate about, eller sint over. Og så skjønne at nå er jeg der hvor at jeg kan bli utfordret på hva som må bli tydeligere eller bedre. Da. Ja. Veldig interessant. Og da når du har på en måte en idé ganske klart og tydelig, så går man over på å skrive manus på den ideen. Mm. Og det er jo, har jeg merket, at folk er veldig forskjellige på hvordan de jobber akkurat der. Ja. Har du en sånn rutine, som for eksempel at alt... Hele timeplanen din må være ren, det kan ikke være noe forstyrrelse, ikke noe distrahering, liksom skru av telefonen, kanskje dra ut på en hytte et eller annet sted, eller bare... Mm. Eller hvordan er det du vanligvis jobber akkurat der? Det har vært litt sånn forskjellig opp igjennom, men siden jeg er freelancer, så betyr jo det at jeg er sjef over mine egne dager, som vil si at jeg ikke har noen sjef. Så jeg prøver å ha rutiner og disiplin på veldig mange andre ting, sånn at, som på en måte vil gjøre det lettere for meg å være streng når jeg skal sette meg ned og jobbe. Og jeg bruker jo alle disse triksene som finnes da, sette på stoppklokka, ha en sånn der weblåser som hindrer deg å gå på Facebook, ja, og så sånne browser som hindrer deg da. De sperrer liksom PC-en din sånn at du bare kan skrive, ja. Men å sette på stoppklokka for eksempel og bare tvinge seg til å rable ned i 10 minutter er veldig fint da, siden når du først har gjort de 10 minuttene hvor du har ikke lov til å stoppe, du må sitte hele tiden, og til slutt så skriver du bare, nå bare skriver jeg noe, jeg vet ikke hva jeg skal skrive, men kanskje karakteren min gjør det her, og så flyter du inn i det, det er en sånn flow-øvelse. Og da når du er på de slutten av de 10 minuttene, så skjer det jo ting. Men det er forskjell for meg å skrive manuset, fordi når jeg har en idé, så skriver jeg kontinuerlig. Jeg skriver en scene her, vet ikke om den kommer med, skriver en karakterbeskrivelse, altså skriver en monolog, skriver som jeg ikke vet hvor kommer inn da, men jeg bare har det i notatblokka, har den overalt da, og skriver egentlig overalt, er jeg på trikken, er jeg og bare liksom og tenker gjerne de samme tankene om og om igjen, man blir jo sånn gal av det at litt sånn, karakteren sier det, den svarer det, neste scene, og så går man liksom over og over og over, men så er jeg litt sånn at jeg setter sånne umulige deadlines for meg selv, eller sånn ikke umulig fordi jeg klarer det jo, men de føles veldig langt unna at innen 3 dager, og da sier jeg til kompisen min, du skal be meg om et første utkast om 3 dager, ja. Og da har du en deadline, altså da jobber du 9 til du er ferdig da, og må bare lide deg gjennom å tørre å la det være dritt, ikke sant? Det koster mye, og så skal du gi det til noen, og de skal lese noe du bare, det er jo som å vise en grovklipp da, ikke sant? At du bare, det er så mye som ikke funker, så ikke drep meg, men forhåpentligvis så har du de kollegaene dine som ser hvor du er i prosessen og klarer å liksom skjønne om de skal pushe eller holde tilbake. Og også de som kjenner gjennomføringsevnen din, ja. Til å gjøre dette her til noe bra. Ja, ikke sant? Ja, at de faktisk gir deg litt slack da, i første tilbakemelding. Så, men for eksempel på det siste prosjektet jeg hadde nå, så hadde jeg gått rundt med å fordype meg dette temaet i liksom 2 år, og så ble manuset så å si det som er i filmen nå, skrevet på 1 time. Ja. Og jeg bare satt meg ned og sa liksom sånn, vet du hva, nå, fordi det hadde en helt annen form, og det var for et annet perspektiv, og så bare sa jeg sånn, ok, men nå bare slipp ut djevelen, og så bare røykte av tastene liksom, og så var manuset skrevet ut på 1 time, og den strukturen og liksom selve liksom oppbygging og sånn, er akkurat det samme, men dialoger og sånne ting har liksom blitt spisset litt da. Ja. Men så det var en sånn, det er en sånn følelse du har sånn en gang, føler jeg da, i hvert 10 år, at, liksom, at du bare rabler ned noe, og det er det du skal lage, fordi det, ofte så er det jo omskrivninger. Men så ja, jeg prøver å fylle hverdagen, særlig når jeg vet at jeg jobber, jeg prøver å gi meg selv deadlines, prøver å si at folk skal holde meg ansvarlig for at jeg skal jobbe, prøver å og tvinge meg til å skrive om det så bare er min egen dagbok, og hvis jeg kommer til en scene som er vanskelig, så skipper jeg scenen til den blir lystbetont da, og prøver å gjøre det som
skrive det som tiltrekker det. Hvis du har den sluttscenen, skriv den. Altså, så gjør du noe du liker. Da. Det virker som du er veldig flink til å liksom nevne ut, si ut høyt at du jobber på dette her. Mm. Og det tror jeg det er noen som kan slite med der ute. Ja. Fordi da er du på en måte liksom katten ut av sekken. Da må du faktisk gjennomføre det, og sin folk spør hele tiden. Ja, ikke sant? Så det tror jeg er et veldig bra tips at folk kan ta med seg, at liksom si høyt at du jobber på ting. Mm. Fordi da blir du liksom litt sånn redd for å si at du, når folk spør neste gang, hvordan det går med prosjektet. Og så har du ikke gjort noe. Og så har du ikke gjort noe. Mm. Da, du vil liksom ikke si det da. Nei, ikke sant? Så du må bli holdt ansvarlig. Og, det kan være skummelt. Ja, det kan være kjempeskummelt. Og det er noe med det at, og dette snakket vi litt om, altså, den her naive troen, og nesten sånn her narsissisten du må være for å komme her og si at jeg skal skrive noe som folk skal se eller lese, eller her er det noe som er verdt å se. Bare det å vise en film er jo liksom sånn, se hva jeg har laget, eller ikke nødvendigvis det. Forhåpentligvis så sier du se på dette temaet, men at du er den som har laget det koster mye da. Men det er også en muskel man liksom må trene opp, tror jeg, altså, og faktisk bare tørre å tro på en selv, og tro at jeg har faktisk noe å komme med. Ja. Fordi det er jo ingen andre som vi snakker om som kommer til å tro på deg. Nei. Så da er det viktig at en selv tror på seg selv. Absolutt. Men jeg går lenge i research og skriver gjerne mye hendelser som jeg ikke ser for meg skal være med i manuset. Også når du lager en kortfilm, så tenker man ofte at du enten lager liksom slutten av akt 1, der hvor på en måte helten blir tvunget ut på en helt ny reise, eller du lager løsningen på den ultimate krisen på en måte. Da. Altså sånn, det er ofte da, så har du to sånne, det er veldig tydelige vendepunkter som du kan bygge en historie rundt. Så jeg prøver da, hvis jeg liksom ser for meg at jeg er på den siste delen jeg skal lage, så skriver jeg gjerne i novelleform eller romanform om karakterene og livene deres, og liksom bare prøver å, ja, hvilke TV-program ser de på. Liksom. Mm. Så det er mye skriving som aldri kommer til syne i manuset, men det er bare for å liksom stimulere det kreative i deg. Da. Og det handler også, da merker jeg sånn, at du vet nøyaktig hvordan de kommer til å reagere på ting. Mm. Det er liksom litt sånn viktig også. Ja, fordi hvis du ikke vet hvem personen er, så kommer du jo ikke til å klare å skrive reaksjonsmønstre, strategiene de bruker, og liksom hvordan følelsesregister de sitter på. Da. Mm. Det tok litt tid for meg å skjønne at liksom sånn, du jobber aktivt med prosjektet, selv om du ikke skriver på akkurat de scenene som er i manuset. Da. Så du kan liksom jobbe lenge med å sette karakteren din i en helt annen situasjon. Da. Gjerne ekstreme situasjoner. At liksom, hvordan reagerer min karakter hvis den er på en restaurant og noen setter noe i halsen? Er karakteren min den som går bort og liksom prøver å hjelpe? Er karakteren min den som får panikkangst? Altså sånn, hvem er karakteren min da? Også da gjerne med motpartene, eller motstanderen, eller antagonisten. Hvordan reagerer den i situasjonen? Bare for å bli, liksom, og du kan putte i 10.000 forskjellige settinger da. Også prøve å finne minner. Det elsker jeg, liksom sånn. Minner som karakteren, på en måte, det er der jeg også føler jeg blir veldig kjent med karakteren min, da, er når den forteller meg et minne som var sårt, eller vakkert, eller nært for den, på en eller annen måte en opplevelse det karakteren hadde. Og da sitter jeg, basically, så ser jeg for meg at jeg sitter sånn som vi gjør nå, og snakker med karakteren min, og så spør jeg den spørsmålet. Ja. Så det er egentlig bare jeg som sitter der med øynene lokka, og liksom skriver og hører på musikk. Men det har jeg også følt, at liksom, da kommer det fram ting jeg, liksom sånn, det er som drømmer da, at det er, sånn, det er veldig rart med drømmer, at du kan, folk har hemmeligheter for deg i drømmene, eller sånn, ja. Folk lurer deg i drømmene, folk når du ser en drøm på en måte mens du sover da, så blir du overrasket over at det skjer, men det er jo du selv som finner på det, og det er litt den følelsen jeg får når jeg later som jeg intervjuer en karakter da. Mm. Fordi da, det er jo ikke jeg, og det er også en veldig kul ting med som jeg oppdaget når jeg har hatt kurs for yngre filmskapere da, er at det er ofte en sånn press når man sier at du skal lage en film, du skal skrive en film. Så å prøve å dirigere fokuset deres over på å bli kjent med karakteren,
Fordi hvis du kjenner en karakter, så skriver historien seg. Du finner ut hva behovet den er, hva den vil, hvilke strategier eller egenskaper har den. Jo, da finner du ut hvordan den vil prøve seg på noe. Mm. Og så gjør du det bare, du er jo liksom en djevelens advokat eller omvendt psykolog, du gjør det bare vanskeligere for den, si at den har agorafobi, da. Så er det jo frieriet blant 10.000 mennesker, holdt jeg vil si, altså, eller et stort sted. Og så gjør det bare kjempevanskelig for karakteren din. Og hvordan da klarer han å overkomme frykten eller ikke, altså sånn, da er det ikke lenger jeg, det er karakteren som skriver det, og da senker skuldrene dine litt, og du blir på en måte en slags observatør som bare noterer det karakteren jobber mot, da. Og det fjerner fort den der, å nå må jeg skrive noe som blir dritbra, da. Mm. Veldig kult. Og da når du på en måte sier man er ferdig med et manus, så man da er klar til å produsere, så går vi inn på liksom produksjonsdelen. Mm. Og det er jo da du involverer, da du liksom ikke sitter alene og skriver lenger, da involverer man veldig ofte flere mennesker som skal, man skal formidle ideen sin til, og som skal på en måte ta seg tid, og du har skuespiller og crew og så videre og så videre. Mm. Liker du å jobbe vanligvis med et veldig stort crew, et litt mer intimt crew, eller hvordan er prosessen din akkurat der? Altså, jeg er veldig glad i samarbeidet, og det tror jeg liksom sånn er noe som man innser etter hvert som regissør, at, eller sånn, jeg husker ikke hvem som sa det, men du har liksom, hvis du har 10 hoder rundt deg, og du velger å bare bruke ett, så er du en idiot, da. Men når du har da folk som er spesialiteten deres er foto eller klipp eller sånne ting, altså sånn, hvis du ikke utnytter den kunnskapen du har da rundt deg, så gjør du en tabbe, da. Men jeg er nok glad i å, jeg er liksom fan av den der lag film med vennene dine, eller sånn, og vil gjerne håndplukke alle som skal være med, fordi jeg vet at de bringer en viss energi til settet og sånne ting, da. Men for å ikke gå i forkjøp her nå, så nå er vi da ved manuset, og jeg vil få dette produsert, da. Ja. Og da er det å finne en produsent som, eller en god venn som jeg ser for meg at kan hjelpe meg med dette, da, og ta den med på kafé, se på at de leser manuset foran deg, eller så har de lest det på forhånd, og så få en vibe da, av dem, eller hvordan de kikker på det. Og så si at ja, dette prosjektet skal jeg lage, og jeg vil gjerne ha deg med på det. Og det øyeblikket må du alltid definere som at det er på død og liv, eller sånn, dette skal lages, penger eller ikke penger, mobilkamera eller ikke, til syvende og sist da, så skal dette prosjektet lages. Det er ingen vei utenom. Mm. Og da går man inn i den kontrakten om at ja, det skal lages, og så liksom sikter man høyt først, og prøver å få finansiering, man prøver å gjøre det på akkurat den måten du trenger, eller visjonen krever, og så setter man en sånn tidscapsule, altså tidslock, altså en sånn deadline, da, hvor og så hvis du ikke når disse tingene, og du ser at de ikke kommer til å gå, så må du finne andre løsninger som gjør at du rekker å gjøre det innenfor der. Da. Fordi da lager du noe. Og litt sånn som vi har snakket om også, at det er noe med det å si at dette var det jeg fikk til nå. Da vil i hvert fall verden se at du er en filmskaper som skriver og regisserer, eller du lager noe, og du har gjort noe. Og det vil kanskje hjelpe deg da i neste runde å nå visjonene da. Så. Og igjen, til syvende og sist, så er det historier, og det er opplevelser man lager, men det er ikke hva du fikk med Red eller Arya Mira, liksom. Altså sånn, til syvende og sist så er det historien, da. Selvfølgelig så blir ting vakrere med bedre utstyr, men jeg tenker at det er viktigst å faktisk ha laget noe, da. Og igjen, hvis det viser seg, altså sånn, man kan alltid lage filmen igjen hvis man ser muligheten for det også. Men sånn er det å da rekruttere, da. Og jeg rekrutterer da produsent, og så gjerne som da har et AS, eller som er i et AS, og så sånn man kan søke og sånne ting. Men med denne viten om at får vi ikke penger, så skal vi uansett gjøre det, og da må vi ha en backup-plan. Er det en 5D et sted? Hvordan kan vi gjøre lyd, og hvor mange dager trenger vi og sånt da? Mm.
Men tenker du på det når du faktisk skriver, at det er gjennomførbart? Nei, du kan på en måte ikke det, fordi med en gang du setter på barriere og sånne ting, så der skriver jeg bare og bare jeg liker å tenke på en sånn som blæ, altså sånn du bare sitter der og lesser ut, og så får kritikeren komme i neste runde da, og det er også det som er fint med disse flow-øvelsene, at du rekker jo ikke å være kritisk, fordi det må få lov til å være dritt da, og umulig å lage. Men så er det også det at noe av det som er å være kreativ, er jo det å være kreativ innenfor rammer. Og det er jo det som også er ekstremt gøy med film, at hvordan kan man fortelle dette eller løse dette på en praktisk måte. Og disse begrensningene skaper jo faktisk ofte veldig minneverdige tagninger, og er jo liksom et eventyr i seg selv da. Så det er jo det å se prosjektet sitt, og så er det jo da med produsentene å filtrere det gjennom at hva er spektakel og ekstravaganse som på en måte er overfladisk, og hva er det som er forankret i substans da, eller hva er det som er historien din? Og da er det sånn at man prøver å finne en produsent som tenker at ja, jeg skal jo få midlene til å fortelle det vi trenger, eller til det vi trenger for å fortelle historien, og hvis det helikopterskuddet er dritviktig, så er det der du legger inn arbeidet da. Du må ha en sånn, eller sånn, det liker jeg hos produsenter da, når de liksom går gjennom, og at de faktisk da kutter ubetydelige ting før de kutter liksom, ja, det som på en måte er rota til visjonen, eller hvis det er liksom forankret i noe som koster da. Så det å ha en produsent som gjerne vil gå manusrunde med deg, og ikke bare si nei, du kan ikke det, nei, du kan ikke det. Men jeg har tenkt litt på det. Hva er visjonen til regissøren da? Siden man er alltid ute etter å finne visjonen da. Men så si nå har jeg laget en film, og jeg klippte grovklippen nå, som akkurat sånn jeg hadde liksom, det var som å dra den ut fra hodet mitt. Jeg har aldri hatt en sånn opplevelse, siden det ble alltid masse forskjellig og sånt, men nå liksom dro jeg den ut av tinningen min, og så var den foran der. Og så viser jeg den. God respons, det må jeg si. Men de får en annen opplevelse enn det jeg får av de samme sekvensene, noen av sekvensene. Så det er spørsmålet mitt. Er visjonen min de fysiske bildene og lydene og summen av det som er der, eller er det følelsen som jeg har lyst til å skape i publikum som er visjonen min? Så jeg kan endre bildene så de ikke ser ut som det jeg så for meg, men så får de den følelsen som jeg ønsker meg. Hva er visjonen din? Er visjonen din opplevelsen eller faktisk bildene, og så får bare 20% få den følelsen du fikk da? Hva er egentlig visjonen din da? Og tidligere så har jeg alltid liksom landet på at visjonen min er opplevelsen. Nå som jeg har liksom dratt filmen ut av hodet mitt, så er jeg litt sånn jøss, men da blir det sånn spørsmål, er det feil at folk opplever det sånn, eller er fordi folk vil uansett oppleve det forskjellig, men det er en veldig interessant greie da, om hvor du skal, hvor skal du holde igjen og hvor skal du gi da. Og særlig da når du er i manusfasen og du liksom, spørsmålet er, skal vi få en dag til med opptak, eller skal vi få den sinnssyke biljaktscena, eller gudene vet hva du planlegger da. Ja, jeg tror du aldri vil finne et svar som vil funke for alltid. Må alltid ta kampen hver gang da. Hele tiden, absolutt. Vi kan jo gå tilbake litt grann på det vi snakket om med finansiering og støtte. I Norge så er det veldig mange støtteordninger for kreative og kulturelle ting, som er veldig bra. Men det er jo ikke alltid like lett å få penger. Det er ikke lett å få penger. Som man tror. Nei, absolutt ikke. Og jeg selv, og jeg kjenner jo veldig mange som både har fått støtte og ikke fått støtte. Hva er liksom prosessen der vanligvis? Da er det produsenten som tar seg av det mestparten av tiden. Jeg er ganske hauk når det gjelder søknaden og sånne ting, fordi eller i hvert fall ikke på det liksom rent kalkylemessige da, men alt av liksom det som kommer inn kreativt og sånt selvfølgelig, så er jeg veldig sånn over da, passer på at ja, en setningsformulering kan være forskjellen, tenker jeg da, på at de får tro på eller ikke tro på prosjektet. Så det er veldig sånn rar greie at du må nesten være klar til å gå i produksjon på dagen.
Du må ha cast, og du må ha liksom alle disse tingene klart. Du må ha plan for når den skal vises, og hvilke festivaler du ønsker deg, eller hvilke visningsarenaer du ønsker deg. Alt må være klart, selv om du kan få nei, og da er det et helt år til neste søknadsfrist. Da er gjerne hos NFI og Viken, som er der jeg har søkt, som oftest, og få en forlydet bilde. Så er det liksom en hel ny sesong da, hvor du ikke lager film. Og for det siste prosjektet jeg gjorde, så har jeg jo fått hvertfall, eller sånn fra forskjellige søknadssteder, så har jeg jo fått 4-5 nei liksom til sammen. Og det er liksom sånn, søkket opp, bit sammen tenna, og så tenk på den tidsfristen du har da, og vi var jo så nære å faktisk skyte det nullbudsjett, men så plutselig så fikk vi liksom til, eller sånn, du havna i sånn her midt mellom, fordi du fikk tilskudd et sted, men det var med forbehold om at du fikk mer. Mm. Og da står du sånn enda mer i limboland, men så heldigvis så gikk det gjennom da. Men prosessen er jo det at du må rett og slett, i tillegg til manuset, så må du ha gjerne visuelle ting, altså bilder du har tatt, eller inspirasjon fra andre filmer, og lage uten å lage filmen, vise filmen. Ja. Basically da. Sånn at de som sitter og vurderer søknadene, ser at dette her er et helhetlig prosjekt, og det kommer til å ha en effekt, eller ha den effekten de ønsker da. Jeg har fått, jeg har jo på en måte, jeg har jo bare en ydmyk erfaring med, men jeg har fått to prosjekter finansiert av Viken og NFI. Og det vi, da er det liksom, det er mye jobb med stor usikkerhet. Du vet ikke om du får penger, så du må jo hele tiden livnære deg ved siden av, og på en måte bare gøtse på. Da hjelper det å vite at vi lager den uansett, penger eller ei. Det skal vi, men vi vil prøve å få penger først da. Og det er noe med det å ha den innstillingen. Det er på død og liv da. Da blir den laget, og jeg tror også det skinner gjennom i en søknad. For de yngre da, sånn, når jeg var sånn, gikk på folkehøyskole, jeg var rett ut av videregående og sånne ting, så var det jo på en måte det å gå til kommuner, eller liksom gå til kommunene jeg bodde i. Og hvertfall hvis jeg hadde et prosjekt som jeg kunne linke til et eller annet da, si rusmisbruk eller et eller annet, og så gå til en organisasjon og prøve å få et opplegg rundt filmen sin med organisasjoner som, organisasjonen har ikke nødvendigvis så mye penger, men hvis du kan si at du jobber, hvis du går til kommunen din da, og sier at jeg jobber mot det her, og vi tenker å ha en visning hvor vi tar inn de og vi sprer et eller annet informasjon, og, men så er liksom kommunen kanskje da, de har kanskje en kulturpott hvor de er interessert i å hjelpe unge kulturmennesker og realisere prosjekter. Og hvis du klarer å lage noe rundt filmen din, som ikke bare er liksom, vi er ungdommer som vil lage en action-sekvens, så tror jeg det er muligheter der. Altså. Og også da å vise fremdriftsplan, da, hvordan tenker dere å realisere dette, og hvilke problemer, være ærlig om hvilke utfordringer du står overfor. Det tror jeg det er mange som prøver å glette over for å øke sjansen sin for å få penger, men det å være ærlig om at vi vet faktisk ikke hvordan dette kommer til å løses, eller sånn, dette er en stor utfordring som vi jobber med nå. Da. Mm. Det tror jeg også vekker litt tillit, da, at de ser at okay, men disse er i hvert fall klar over problemene sine. De prøver liksom ikke å skyve under teppet. Ja. Så en søknadsrunde er mye arbeid og lite, altså sånn, det er Jeopardy, du vet aldri om du får en, og du konkurrerer på NFI og sånne ting, så konkurrerer du jo med de beste i landet, liksom. Og veldig etablerte folk, så. Og så er det det å ikke bli demotivert når du får et nei, da, fordi ofte man må også tenke at det sitter et menneske bak søknadsbordet, eller som leser søknadene, og den personen trodde kanskje ikke på prosjektet nå, eller tenkte at det ikke var helt klart enda, eller så var det bare beinhard konkurranse. Men det er bare ett menneske, og det betyr ikke at filmen din ikke har et publikum, og det betyr ikke at du, altså sånn, hvis jeg... Jeg hadde gitt opp nå hvis jeg skulle tatt til meg hvert nei da. Man må jo bare bite sammen tennene og tenke, ja, du trenger ikke å tenke det, men i hvert fall jo, du må jobbe som om alle andre er idioter og ikke skjønner filmeren min som. Og noen ganger så er det feil person på feil tid. Noen ganger så er det prioriteringen hos dem også, og så det er veldig mange forskjellige grunner til hvorfor man får avslag.
Så det er absolutt noe man ikke burde ta personlig i det hele tatt. Absolutt, og til syvende og sist da igjen, bare ha en backup og tenke at innen dette året, eller innen denne fristen, så skal det lages, om det er på iPhone, eller om det er slik at vi har catering på set. Altså, ja. Og da er vi jo inne i produksjonsprosessen, ja. Snakker veldig kjapt om det, og da er det jo, som vi sier, at liksom storyen er først, uansett alt annet er liksom sekundært, og det er det også vi på en måte alltid prøver å formidle også, at ikke vent på finansiering til å få det beste utstyret og så videre. Finn måter å gjøre det på sånn at det faktisk er mulig å gjøre. Hvilke tips har du til folk der for å liksom gjennomføre ideen sin? Liksom, om de har penger eller ikke? Nei, det er for eksempel å se Dogville, og bare se at historier står seg. Og det er liksom noe med det eller å se festen, for eksempel. Altså sånn, og bare bli klar over da, at så lenge du har et engasjerende narrativ, hvis du lager narrativfilm, da, eller engasjerende ting som skjer på skjermen, så aksepterer man gjerne et ufokusert bilde, man aksepterer iPhone-bildet, altså sånn, formater aksepterer vi fortere enn en dårlig spill eller dårlig manus, da faller vi av veldig fort. Men sånn konkret da, så er det liksom da å, hvertfall hvis du er ung da, og på veien, og dette er jo det man hater å høre når man er ung, at liksom sånn, bruk det som en kreativ utfordring og måtte lage noe lite og prøve å gjøre det godt, og det er også på en måte en fordelsaktig hvis du er veldig opptatt av at din visuelle stil, fordi vi skal ikke underbygge den visuelle kraften en film har, det er et visuelt medium, så selvfølgelig så er det ikke sånn at du altså sånn bilder har en slagkraft i seg selv. Så, men det er også da en åpning da, hvis du har en ramme på 2 dager innspilling eller 3 dager innspilling til din første kortfilm da, si det, så er sjansen for at du kan leie et godt utstyr til en billig penge mye større da, enn hvis du trenger det i 5-6 dager da. Så det er det første da, å prøve å vise at du evner å fortelle en historie på kort tid først, før du beveger over de lengre formatene. Og det er bare å være logisk. Det er altså sånn, jo lenger, jo større sjanse for at ting går gærent, og at ting går feil, og jo flere variabler, jo større er risikoen. Så det å vise at du kan lage historier som viser din registemme, eller din manusstemme, i et kort format, det tror jeg er et veldig godt springbrett, og jeg tror i hvert fall da, sånn som jeg selv var når jeg var 16, 17, 18, 19, at du tenker stort med en gang, ikke sant, og at du men når jeg liksom fikk en manusveileder eller en veileder bort på Mediefabrikken, som begynte å liksom spørre meg da, men hvilke historier kan du fortelle liksom, og da liksom skjønner jeg at ok, så hvis jeg tar noe jeg har kjennskap til, og jeg har som ikke krever verdens største produksjon, så kan jeg gjennomføre det godt da. Så det er liksom det første tipset, og da tenker jeg ofte på liksom, sånn, prøv å tenke på historier som er en viktig dag i livet, altså sånn, en dag hvor alt endret seg, eller en dag hvor man innså noe. Altså sånne coming of age-historier da, for unge filmskapere, fordi de alle har, jeg sier ikke at alle skal lage selvbiografiske ting, men det er noe med det, og hvis du har noe du kan relatere til, som du forteller, så får du et større eierskap til det du forteller også da. Selv om det er veldig fett å lage action-sekvenser, liksom, så er det ikke alle som har hatt en biljakt i livet sitt. Ok, og si at du har klart da å produsere, faktisk filmet hele filmen din og gjort alt det der, så går man jo over på postproduksjon. Yes. Og det er hvor alt liksom kommer, blir satt sammen, og du innser hvor mye du har angret på å ikke bli en ekstra time på kvelden og få den perfekte solnedgangen eller noen sånne ting. Og egentlig hele scener som du bare ser at i klippen ikke funker, og du har lyst til å... Og der tror jeg det er absolutt viktigst å vise den til folk underveis, for at folk alltid følger med på
historien da, som du sier at man detter ut med en gang man ikke er helt med på historien. Og i klippen så er det veldig, veldig, veldig viktig da, å kunne liksom vise den til folk og få dem til å prøve å forstå. Du sitter og liksom ser på reaksjonene deres. Ja, og hører hvor de gisper og hvor de puster og hvor de blir stille. Ja. Og hvor de flytter på seg setene, fordi det er et dårlig tegn. Fordi da tenker de mer på at de klør enn at de er litt inne i en intens scene. Eller hvis det går etter telefonen sin. Ja, oh god. det verste fornærmelsen du kan få. Uff, av meg. Nei, men der tror jeg liksom sånn, når det kommer til post da, så tror jeg veldig på det å jeg mener at det er, selv om jeg klipper så å si alle filmene mine selv, så klipper jeg med en klipper, og vi er på en måte litt sånn at vi klipper annen vei scene eller, og vi er egentlig ikke ute etter hvem som har klippet hva. Han står som klipper og han er klipperen på prosjektet min, selv om jeg er veldig mye med da. Men det vi på en måte det jeg liksom får ut av klipperen min er jo ideene, forståelsen hans av scenene, flyten i filmen, og det er noen ganger jeg har blitt vært så frustrert, selv på eksamensprosjektet mitt Frysninger, så var jeg så frustrert, for jeg fikk ikke en scene til å funke, og så viser han meg en klipp hvor han har fått scenen til å spille, og jeg bare, jeg blir helt sånn, oh shit, det hadde jeg ikke sett komme. Så det å vise filmen og få andre til å hjelpe deg, eller sånn, få andre blikk på det. Fordi ja, det er dette med hva er visjonen din igjen, ikke sant? Og at hvis flere, hvis ni mennesker ser visjonen din i hans klipp, versus at du ser visjonen din i din klipp, og du er den eneste. Så ja, det er i hvert fall et dilemma, da. Hva du velger. Jeg skal ikke si at det ene er bedre enn det andre, men det er noe å tenke på da. Men også i forhold til det å liksom få hjelp da, til å grade lydlegge og sånne ting. Og det jeg har opplevd er i hvert fall at når du da har valgt deg en historie som ikke er overambisiøs, fordi det å komme til en lyddesigner og si «Hei, du, jeg har en 45 minutter novellefilm med masse action og sånne ting», som er laget på lavbudsjett, så vi skulle ønske at du kunne mekke det for oss, fordi du har tro på prosjektet. Så selv om den personen da har tro på prosjektet og digger det, så er det ekstremt mye arbeidskraft, og personen har en familie som de må brødfø, og det er bare det er det urealistiske i det, at du faktisk får gjennomført det da. Så da, hvis du da kommer med en 10 minutter da, en 12 minutter, og sier akkurat det samme, og personen ser lidenskapen din, og den ser at du er en up and coming, liksom, så er det veldig mange som er game, og som vil hjelpe deg. Så det er noe jeg ofte gjør. Jeg får opp en grov klipp, eller sånn en klipp som på en måte dette er etter at jeg klipperen har sittet da, og fått tilbakemeldinger og sånn, og så begynner jeg liksom å sende folk rundt i god tid lenge før jeg egentlig tenker å begynne med etterarbeidet, og så sender jeg rundt og liksom hører hei, dette prosjektet er sånn og sånn, jeg klarer ikke å få til penger til deg, men forhåpentligvis så kanskje vårt samarbeid kan bli noe hvor jeg kan komme jobber til deg senere, ikke sant? Det er sånne investeringer folk tenker på da, samarbeid over tid. Og det lar seg, og det er veldig mange som gjør det når de ser at det er et prosjekt som på en måte er overkommelig, og at de connecter med noe i manuset ditt da, eller i prosjektet ditt. Så det er jo liksom kanskje anbefalingen mine, men ja, å ha mange testvisninger, det har jeg. Og da, når du sier du har faktisk gjort ferdig postproduksjon, og du er ferdig med det, så er vi over på distribusjon. Yes. Det å faktisk få kortfilmen ut til et publikum. Ja. Og der er det også veldig mange veier å gå. Jeg har for eksempel leid en kinosal på Cinemateket i Oslo. Selv. Og invitert folk, rett og slett. Alle som var del av filmen, og så videre, og så videre. Men det er, liksom, det er bare å boke egentlig, hvis man, når man vil, og du kan ha private visninger, du kan melde inn på filmfestivaler og sånne ting. Hva er det du anbefaler, hva er det du gjør? Nei, jeg i første omgang så tenker jeg jo på å få den ut på festivaler, fordi det er et slags sånn bransjestempel da, at du får, hvis du får den inn på en festival, så er du på en måte kuratert inn, og det betyr at du har noe å komme med, da. Og du kan også vise til det da, hvis det er en riktig festival, så kan du vise til at du fikk en pris, eller du kan vise til. Og det er liksom som vi snakket om altså, før vi begynte her, at jeg hadde også den opplevelsen at
ingen brydde seg før du liksom hadde vunnet en Amanda da. Så da det er liksom sånn, eller de samme menneskene som ikke var interessert i å snakke med deg, sender jeg plutselig en mail. Det er veldig, veldig morsomt, kanskje. Men det er også veldig dypt frustrerende, fordi, men det er jo nettopp det at bransjen trenger ikke, eller sånn, sier, påstår at den ikke trenger flere regissører, fordi det er for mange og sånne ting. Så da er det liksom det å ha troa på seg selv da, og liksom pushe seg, presse seg frem der. Men det jeg konkret gjør er at jeg sikter høyt, tenker på de festivalene som og jeg prøver også å liksom lese litt om festivalene sine intensjoner og sånne ting. Det er liksom mange som har forskjellige ting for øye da, som vil på en måte ta tempen på det som er akkurat nå, og så er det noen som på en måte liker sånn klassisk cinema, altså. Så er det selvfølgelig de fem store da, som man alltid liksom burde sikte på. Jeg tenker alltid at man burde trekke et strå der og bare se om liksom sånn. Fordi i verste fall da, så er det en av kuratørene der som ikke får deg inn i den festivalen, men så sier det, jeg organiserer også en annen festival. Du kommer ikke inn her, men jeg har litt lyst til å pitche deg inn der, kan jeg få link? Det har skjedd med meg et par ganger. At liksom sånn, du melder på til en A-listefestival, som man kaller det, og så får en mail etterpå at den ene personen i juryen likte filmen din veldig godt, og har lyst til å, og den personen er sjefen for en annen festival, for eksempel. Så kommuniserer de sammen og sånne ting. Ja, det er kult. Og det er mye sånn nepotisme, tror jeg. Eller kanskje det er feil å si, men det er mye sånn her, hvis du kommer deg inn i varmen på en sånn festival, og, eller et menneske som er en festivalkurator får et godt øye for deg, så følger den med på dine produksjoner. Ja. Og da er det liksom sånn, du kommer forbi en kø da, selv om det er 3000 påmeldte, så liksom sier den personen, denne her skal vi spesielt følge med på da. Og det er på en måte noe fint med det også, fordi da der blir det et forhold mellom festivalen og filmskaperen og sånne ting. Men det kan oppleves vanskelig og urettferdig for folk å prøve å komme seg ned. Det er som at noen i Call of Duty kjøper perks, eller hva det heter. Yeah. Det blir urettferdig da. Men så jeg sikter høyt og finner meg festivallister, og så bestemmer jeg meg igjen for et tidsrom der. Jeg prøver å si 1 til 2 år festivalrunde. Og så er det å få den ut på nett da. Og Vimeo er på en måte også på en måte liksom kortfilmkanalen, at du kan liksom legge ting ut på YouTube og sånne ting, og lykkes veldig godt der, og få visninger og sånne ting. Men Vimeo har på en måte også en slags sånn bransjestempel. Ja. Jeg har det. Og hvis du får en staff pick der da, så vil du jo kunne nå til en ganske stor gruppe mennesker, fordi de låser liksom filmen din på forsiden og sånt, og da får de masse visninger og sånt. Og det kan også igjen føre til flere festivaler og sånne ting da. Det har jeg merket veldig spesifikt med når det kommer til sånne ting, og det å liksom produsere ting på nett og legge det på nett, er at liksom sånn, det er ikke alltid kjempenødvendig å ha veldig mange views for å føle at du har lykkes, men hvis du treffer riktig person på riktig tid, ja, som da sender deg en mail og sier jeg ønsker å samarbeide med deg på neste prosjekt, ikke sant? Det er på en måte nok, det er på en måte alt verdt det, ja, ja. Fordi da har du på en måte kommet deg til neste steg med riktig person. Mm. Og det er den ene siden, men også publikummeren, ikke sant? Som på en måte bare sier, jeg ble helt satt ut av det her, eller jeg ble helt liksom, wow, gratulerer med bra film. Det gjorde inntrykk. Å få en sånn også, selv om vi er ekstremt flinke til å ta bare til oss de negative kommentarene, og ikke de positive. Ja, du sitter og tenker på den ene negative mot 100 positive. Ja, hvis du er så heldig til og med. Men det å faktisk liksom sånn stoppe opp og liksom bare tenke at noen stoppet opp i hverdagen sin, kommenterte her at denne filmen gjorde en forskjell for dem, eller inspirerte dem, det er også et fint øyeblikk da. Og det er litt ikke nødvendigvis, som du sier da, viewsa som teller da. Nei. Og målet, hva er målet ditt der? Colosseum, festpremiere på Colosseum? Jeg har blitt veldig glad i disse nye kinosalene oppe på Storo der. Ja, Odeon. Odeon, ja. Så neste gang så tror jeg vil prøve å ha en visning. Men det er liksom kjipt å reise opp dit, kanskje. Så Cinemateket er jo der jeg har hatt det og sånne ting, og det er liksom fint fordi det er en bar der, og det er liksom intimt. Kanskje Vika hvis de er gira en dag, de har også fine saler. Men, nei. En kinovisning hvor man kan ta seg en velfortjent fest etterpå med kollegaene sine, og, fordi man har vært gjennom et lite mareritt mest sannsynlig, fordi vi alle som har vært på et sett vet at alt som kan gå galt går gærent. Ja. Veldig bra, vi må nesten runde oss. Vi har snakket nesten over en time. Vi skal over, for å oppsummere kjapt da, så hva er på en måte vår konklusjon med dette her? Hva er vår røde tråd? Har vi noe vi ønsker å avslutte med til folk?
Nei, altså, for de uavhengige og unge da, eller de som på en måte ikke er i, liksom, i et AS, eller som har på en måte de kreftene da, som, eller den pondusen som det gir å kunne søke og sånne ting, så er det det å liksom sånn, på død og liv skulle lage noe, og sette seg den grensa, og på en eller annen måte så gjennomføres det, være... tenke substans over spektakel. På et eller annet tidspunkt så blir det viktig for deg karrieremessig at du har gjennomført noe, at du har noe å vise til. Det verste man kan gjøre er å gjøre ingenting. Yes, at du legger prosjektet i skuffen og det blir der. Ja, det er trist. Det er kanskje, ja, det får jeg vondt av å tenke på. Vi skal over på ukens anbefalinger. Og ukens anbefaling er en spalte vi har hver uke, hvor vi kommer med en anbefaling til lytterne våre. Det kan egentlig være hva som helst. Har du noe du ønsker å anbefale folk? Og en podcast, en film å se på, et sted å reise til? Et eller annet? Jeg anbefaler de som liker å skrive og sitte på trikken. Eller på toget. Ja. Fordi det er noe med det at når du får nye inntrykk hele tiden, så blir man fortere inspirert da. Så reising er skrivetid. Kult. Da ønsker jeg å anbefale i dag tidlig, så våknet jeg opp til at billetter til en 70 mm visning av Joker var ute. Nede på Cinemateket, og de viser jo filmen i 70 mm og 35 mm, så jeg anbefaler folk å dra ned på Cinemateket og se en film på film, og ikke på en digital disk. Det er sikkert utsatt allerede, men jeg må kaste meg over det også. Ja. Veldig bra. Tusen takk for at du tok deg tid til å komme her. Vi har lært masse. Jeg håper lytterne våre har også lært mye og blitt litt inspirert til å gå ut og filme sine ideer. Og hvis dere skulle gjerne følge oss på sosiale medier, så gjør gjerne det. Hvis dere har noen forslag til temaer eller gjester som vi kan ha innom, så kom gjerne med det. Og så sees vi neste uke i en ny episode. Musikk